For videre var krigen stillstand. Forbud mot sivilflygning gjorde at selskapet måtte kvitte seg med eller lagre flyene. Under Arild Widerøes ledelse var det før krigen bygget opp et offentlig godkjent flyverksted ved Bogstadvannet. Her fortsatte arbeidet med enkeltoppdrag, men aktiviteten ble hemmet av mangel på materialer. Kontorsjef Henrik G. Kjærstad ledet selskapet gjennom krigsårene. Hans oppgave var å holde personalet på 60 mennesker i arbeid, uten at det gikk utover den nasjonale samvittigheten. Mange av medarbeiderne meldte seg til tjeneste ved de norske styrkene i utlandet, og fem av selskapets flyvere falt. Viggo Widerøe og Helge Skappel ble arrestert for illegalt arbeid i 1941 og satt 4 år i tysk fangenskap. Det var en vond tid, men vi har lagt den bak oss nå. Utviklingen må gå videre. Selskapet er midt oppe i en ny og interessant fase i utbyggingen av samferdselen i vårt land. Det er ikke tvil om at det er et stort behov for våre fly, våre flygere og vårt tekniske personell. Men vi kan ikke sitte her i Oslo og vente på at passasjerene kommer. Flyplassutbyggingen i Nord-Norge må komme. Det blir et løft å ta, men det må tas. Etter frigjøringen var det lite igjen av selskapet. Viggo Widerøe arbeidet de første årene som sjefsinspektør i DNL, og ble som første nordmann ansatt i SAS i Stockholm. Men i 1947 ble han spurt om å komme tilbake og bygge opp Widerøes flyveselskap igjen. Aktiviteten økte gradvis, og i 1951 åpnet den første sjøflyruten i Nord-Norge etter krigen, mellom Narvik, Svolvær og Bodø. Den ble fulgt opp med en rute i Finnmark i 1954, og på få år økte virksomheten i alle avdelinger. Nye sjøflyruter ble opprettet, og foto- og kartleggingsavdelingen fordoblet omsetningen. Ambulanse, skole og taxiflyving var også viktig samfunnsmessig bidrag, og ga samtidig selskapet flere ben å stå på. Sjøflyperioden varte helt frem til 1971. Da ble den siste otteren satt på land, en vemodig dag for alle som hadde vært med på denne epoken. Navigasjon med sjøfly var basert på kontaktflyvning etter VFR-reglene. På rutene fulgte vi den indre skipsleia langs kysten. Selv om vi bare hadde én motor, var sikkerheten tatt vare på ved at rutetraséene var lagt opp så vi kunne nå vann. Flottørene ga den tryggheten som motor nummer to ellers utgjør. '69 var på mange måter året som representerte endringen mot det flyselskapet vi i dag kjenner. Viggo Widerøe trakk seg ut av den daglige ledelse. Fred Olsen, SAS og Braathens kom inn som tunge eiere, og hele ledelsen ble skiftet ut. Aktiviteten på Fornebu ble lagt ned i 1972, og selskapets kontorer flyttet til Bodø. Sjøflyene gikk sine siste turer på Lofoten og Vesterålen i 1971. Kampen om å vinne flyrutene på de nye kortbanestrekningene var nå i gang. Viggo Widerøe sin kongstanke om viktigheten for Norge gjennom flyrutenettet og holde landet samlet ble aldri forlatt. Tvert imot ble denne forsterket av den nye ledelsen og fortsatte å være fundamentet i selskapet. Twin Otteren ble arbeidshesten, og i 1978 hadde selskapet 12 stykker. I en egen verkstedhangar i Bodø ble alt vedlikehold utført. Rutenettet vokste, det samme gjorde passasjertallene. I 1981 kom selskapets to første Dash-7-fly. Moderne fly, uttrykkabin, autopilot, værradar og en ekstra sikkerhet i 4 motorer. 50 seter og krav om kabinpersonale gjorde at det første kullet med kabinpersonell ble kurset og ansatt i 1981. Widerøes flyveselskap hadde siden 1968 hatt en driftsmessig salderingsavtale med staten. Dette var både riktig og fungerte bra i begynnelsen, men ble etter hvert mye av årsaken til stor misnøye i selskapet mot slutten av 80-tallet. Selskapet opplevde for første gang manglende tillit hos publikum og flyveflukt blant de ansatte. Det måtte ryddes internt. En fullstendig omorganisering sto for døren. Widerøe skulle stå på egne ben,
med staten som kjøper av tjenester for å kunne opprettholde kortbanenettet. Og nettopp kortbanenettet ble vurdert som like viktig som stamrutenettet og skulle ha samme høye kvalitet. Stortinget godkjente derfor i 1992 en omfattende flåtefornyelse. Samtlige Twin-ottere og Dash 7-fly skulle erstattes av Dash 8 i løpet av 1995, og de første maskinene ble levert allerede samme år. For å klare dette økonomiske løftet, får Widerøe utvidet sin konsesjon på kortbanenettet fram til 1997, men så ble det fri konkurranse. Dagens Widerøe er i konstant endring. Vi er fjernt fra tiden under Viggo Widerøe sin ledelse, men er likevel lik på noen vesentlige punkter. Det er pionerene vi kan takke. Dristige og visionære, handlekraftige og målrettede som de var gjennom sitt unike samhold. De hadde en drøm. Om egen opplevelse og frihet, men også i stor grad om å bidra til å bygge landet vårt. Ingenting visste de av det vi opplever i dag. Men de hadde sin tid, sine visjoner og sine drømmer. Men mest av alt å fly inn i midnattssolens eventyrverden. Den første gang å møte havet der det stiger i horisonten. Å fly en natt under stjernehimmelen. Å føle ved den uendelige frihet i rommet. Stupe gjennom lufthavet. Lek mellom hvite skyer. Den klare luft. Den vide horisont. Menneskenes rare puslespill på jorden.